Ja, jeg heter Sunniva Kambestad, og jeg kommer fra Miljøpartiet De Grønne. Og jeg synes da at det, med den politikken som blir ført i dag, så er det et svårt behov for en skikkelig grønn stemme på Stortinget. Jeg synes det at olje er en fantastisk ting, og jeg synes at vi har fått et kjempegodt samfunn basert på disse oljefunnene vi gjorde tidlig på 60-tallet. Men jeg mener det at sett i et globalt perspektiv, i solidaritet både med folk i andre land i verden, som sliter under klimaendringer, og i solidaritet med våre fremtidige barnebarn og barnebarns barn, så bør vi begynne å stoppe og tenke oss om, og tenke mer grønt. Jeg mener at vi trenger en politikk som baserer seg på miljø, som har en helhetlig, et helhetlig syn på samfunnet vårt, og som selvfølgelig har politikk på alle mulige andre slags områder. Men jeg mener det at vi trenger noen som snakker grønt. Men hvis det var en ting i partiprogrammet du ville endre på, hva ville det ha vært? Ja, det var et litt vanskelig spørsmål. Jeg tenker kanskje personlig dette her med å... eller jeg kan, hvis jeg får lov, så kan jeg snakke litt rundt dette her med å få en stopp i all oljeproduksjonen innen 20 år. Fordi det er noe som veldig mange lurer på, og det er noe som jeg egentlig personlig er enig i at skal stå i partiprogrammet. Men jeg tar tak i det nå, fordi at jeg vet veldig mange synes det er vanskelig å forholde seg til, fordi en ser at det er urealistisk. Og det mener jeg for så vidt selv at er urealistisk. Men jeg mener det at det er viktig at noen sier at dette her vil vi, og at det er dette her vi jobber frem mot. Fordi hvis ingen sier det, så blir det ikke gjort noe. Hvis en hele tiden skal bremses av at vi er så oljeavhengige, så blir det ikke gjort noe. Så jeg mener at det punktet om stopp i oljeproduksjonen innen 20 år, at det for så vidt er urealistisk, men at det er viktig, fordi hvis ikke så tør vi ikke å prøve å nå de målene vi må nå. Og så tror jeg også, kanskje mange andre også lurer på disse uttalelsene med selvbestemt abort. For sånn jeg fikk med meg, var det en første kandidat som mente det at en burde forby selvbestemt abort. Hva mener egentlig Miljøpartiet De Grønne om selvbestemt abort? Ja, dette her er jo en konsekvens av at vi har blitt ganske store i det siste. Og da kommer det opp en del sånne saker som gjerne ikke burde kommet opp, og som ikke er meint å komme ut. Og dette her er en sak som har blitt beklagd. Det er rett og slett en første kandidat i Sogn og Fjordane, som skrev et innlegg for over et år siden, som han etterpå trakk tilbake om selvbestemt abort. Sånn at... det er blitt beklagd, og det er noe vi ikke står for. Og Miljøpartiet De Grønne er for selvbestemt abort. Og helt til slutt så lurer jeg på, hva er din kjernesak gjennom valgkampen? Min kjernesak er selvfølgelig miljø, og det er å vise at vi har en helhetlig politikk som baserer seg på miljø. Derfor er jeg også opptatt av å trekke inn ting som økonomi og skole og helse og omsorg og dyrevern. Men det er først og fremst miljø som er vår kjernesak i dette valget. Fordi vi mener at nå er tiden overmoden for et skikkelig grønt parti på tinget. Og det vises også rundt om i resten av Europa at det er det som er det riktige nå. Tusen takk for intervjuet. Takk skal du ha.